Så prøv veldig gjerne den. Pust. Så til kontor. Med på. Hvem favoritter blir det? Look som jeg er. Jeg kommer ikke til å redigere deg. Hæ? Jeg vil ikke redigere deg ut nå. Filmer du nå? Ja. En til alle barn på jord. Oh. Resten er det. Ja. And a little bit of lipstick. Etter så sa jeg, det ble litt messy det. Ah ja, det er sånn som skjer. Behind the scenes. Hei hei! Skal jeg den? Den jeg har brukt alltid. Smashbox. Icosin skinny dip. I want you all to myself. You need the forest gin and juice. Det er fra neutral. Den setter brus på. Og det er bare en olje og lete hud. Jeg jo da november, altså det her nesten når de her. Hvilke I'll get there. I will definitely get there. Jeg har altså alle faen ikke så faen av prisen. Slutt å drømme! Hvor er du? Hår er absolutt over fucking alt. Perversion. Urban Decay. Nei. Tatt juletreet opp trappeoppgangen. Veldig søt da. Veldig fin. Og veldig god. Veldig blød. You're not the for cold ginger. Jeg er ikke veldig flink til å ta på vipper i det hele tatt. Jeg vet det allerede. Hallo. Er du ferdig allerede? Til highlighter så sa jeg stikk. Mens vi på det legger jeg lett jeg omtaler. Nei, for det er en favorittvideo. Ja.